Hei, og velkommen til en ny vlogg. Jeg tenkte jeg skulle sette meg ned og... Hallo? Jeg tenkte jeg skulle sette meg ned og svare på litt spørsmål. Men jeg skal bare varme meg en liten middag. Så det blir en liten mukbang. Mukbang er kanskje ikke vanlig i en matboks. Jeg har jo fått svulst i trynet, det er bare i kvise. Så nå blir det jo ikke å kunne se noe annet, men jeg må bare si det. Det går bra med meg. Det er bare i kvise. Hva er din treningsrutine nå? Jobber du med hver kroppsdel, eller hva gjør du? Altså, jeg er jo veldig sånn variasjon-menneske. Jeg er veldig opptatt av at jeg skal synes at trening er gøy. Og det er jo for hver smak, men jeg er veldig sånn, jeg liker liksom, jeg vil like trening, jeg vil ikke trene når jeg synes det er kjipt. Og for at jeg skal gjøre det, så må jeg bare variere masse. Så akkurat nå, så er jeg inne i en fase hvor jeg tipper kanskje denne uka, nå er det fredag. Denne uka har jeg vært på CrossFit 2 gang, vært på løpetrening 2 gang, trent styrke selv 1 gang. Så akkurat nå så er jeg litt sånn ut av vanlig styrketrening, jeg synes det er litt kjedelig. Og så er jeg veldig motivert til å løpe, så nå er jeg liksom inne i en litt annerledes fase. Men det varierer jo veldig. Og jeg har egentlig ikke trent sånn skulder og rygg og beindag og sånne ting på sikkert 5 år. Jeg trener som regel alltid full kropp når jeg trener styrke. Alt er helt tilfeldig hva jeg føler for den dagen, og hvordan kroppen min føles. Om jeg kjenner at jeg har veldig stive ben, så fokuserer jeg kanskje på rygg og mage og sånne ting. Mens hvis jeg føler at nå er det lenge siden jeg har trent ben, så gjør jeg kanskje det. Alt er veldig sånn, hva vil jeg gjøre i dag? Jeg er bare glad for å være her. Jeg blir med på det du gjør, hva enn det er. Så jeg synes det er veldig befriende å ha det sånn. Jeg tror ikke nødvendigvis at det er den beste måten å jobbe på hvis du vil ha fremgang. Men for meg så handler jo trening bare om å ha det gøy. Jeg skal holde meg aktiv hele livet. Har ingen mål med treningen. Målet mitt er å ville trene hver dag. Jeg trives godt med det, og det funker bra for meg. Håper det svarte på spørsmålet. Hvordan balanserer du livsstilen din? Virker som du får det til? Jeg føler jo egentlig også det. Så jeg er helt enig. En sunn livsstil kan jo veldig lett vippe over til å bli veldig streng, eller at man kan få et anstrengt forhold til trening og mat og kropp og alt det her. Det er jo veldig mye å balansere. Når jeg trener regelmessig og bra og føler at jeg får skikkelig gode økter, så er det også lyst på sunn mat. Så det å holde en sånn rutine med trening hjelper meg veldig på å holde en god balanse i liksom livsstilen min. For at jeg skal fostre en sunn livsstil, så må jeg også være aktiv. Men jeg fokuserer liksom på å få inn trening, og så får jeg lyst til å fylle kroppen med næringsrik mat. Og så er jeg veldig glad i sjokolade. Så det blir sjokolade. Men jeg har liksom ikke heller lyst på det i ukedagene. Altså jeg føler på en måte at jeg kan ha det i skapet, og så går det fint, men så kan det være sånn. Så i går for eksempel, så hadde jeg veldig lyst på sjokolade, så tenkte jeg sånn, er det syklusen min nå? Eller hvorfor har jeg egentlig lyst på det nå? Jeg tenker bare sånn, ja, men jeg kan jo spise det i morgen hvis jeg har lyst på det da. Så jeg prøver liksom bare sånn for min egen del å opprettholde en sunn rutin i hverdagen, og ikke at blodsukkeret min skal opp og ned og bli skrupsulten og lyst på mer med å bare spise sjokolade akkurat når jeg vil ha det. Men at jeg tenker at det kan jeg få hvis jeg har lyst på, men jeg trenger jo ikke det nå, for det er ikke sånn at det forsvinner. Det er ikke sånn at jeg aldri har lov, eller sånn. Hvis jeg hadde gått på en diet, eller hadde liksom cheat days eller sånn, så tror jeg at jeg hadde hatt et mye mer anstrengt forhold til det. Jeg har liksom sånn, du kan få det hva du vil, men du trenger det ikke. Og derfor har jeg heller ikke noe sånn, jeg må ha sjokolade nå, fordi nå er det helg, eller sånn, nå er det lørdag, så nå må jeg spise sjokolade. Det kan ofte være at jeg på en helg ikke spiser sjokolade, men jeg kan spise det mandag og tirsdag, bare fordi at det er mye diggere på en mandag, eller sånn, med mindre jeg får det servert, eller sånn. Det kommer liksom helt an på om jeg har lyst på det. Jeg føler bare at jeg har en veldig... Jeg har funnet liksom en god balanse for meg selv, og det tror jeg handler om at jeg har veldig frihet til å gjøre hva jeg vil. Da blir det liksom at jeg heller velger å være sunn fordi jeg har lyst. Men hvis noen foreslår at jeg skal gå og spise bolle, så er jeg sånn, ja! Har du noen tips for å holde et sunt kosthold? Det jeg synes er det viktigste er jo at du lager mat som du liker. Altså, sunt kosthold kan være veldig, veldig godt. Det er jo veldig mange ting som er veldig sunt. Men det betyr ikke at du må spise alle de matvarene som defineres som sunn.
Altså, man skal spise så mye mat i løpet av et liv, at det er veldig synd å skulle spise kjedelig. Det trenger ikke være kyllingsalat, liksom, for at du skal kunne spise sunt. Så hvis du elsker brød, eller hvis du elsker taco, eller hvis du elsker lasagne, eller liksom, ja, alle måltider du spiser i løpet av en dag, alle de kan man alltid gjøre litt sunnere, eller tenke litt smartere, eller sånn. Bare prøv å gjøre det beste ut av de tingene du allerede liker godt. Tror jeg kanskje må være mitt beste tips. Har du noen tanker og erfaringer om overspising og å spise med følelsene sine? Jeg kan ofte være sånn, åh, nå er jeg bare løst på noe, eller sånn, nå er det kveld, så nå er det så liksom at vi skal kose oss, eller sånn, det er veldig mye sånne tanker jeg har, så jeg prøvde å liksom vende meg litt av det da, og være litt bevisst at det er ofte bare tanker jeg har, og egentlig ikke et behov. At man kanskje kan prøve å tenke seg litt til, hva er det egentlig det ligger i? Hvorfor har du løst på en usunn ting? Er det på grunn av hormoner, at du er liksom en plass i syklusen, eller er det at du føler en mangel, er du stresset over noe, og så er det liksom, altså det kan være sånn, det har ingenting med mat å gjøre, men du bare føler en trøst av å spise, og så prøve å identifisere hva det egentlig ligger i, om det er noen følelser. Kanskje man har litt godt av å gå inn i seg selv og tenke hva det egentlig ligger i, og prøve å finne ut av det, at det egentlig handler om mat, og så heller finne ut hva er det egentlig jeg trenger her. Og at det kan hjelpe på da, hvis man har en uvane med å overspise eller trøstespise da. Hvordan håndterer du helg, snacks og ekstra? Synes det bremser progresjonen her? Altså hvis man har et mål om en form for progresjon, så må man jo sikkert være litt strengere. Men jeg har jo på en måte ikke noe strengt kosthold eller en streng treningsrutine mot noen mål. Så jeg tror ikke jeg er rett person å spørre om det. Jeg tror kanskje et godt svar på det kan være å gjenta det jeg sa i sted, at for meg så funker det dårlig å ha sånn stopp på ting, eller liksom cheat days, eller altså, jeg synes liksom at balansen blir så mye bedre, og jeg har ikke noe sånn manisk forhold til at, åh, jeg må ha sjokolade i helga, for det er helg. For meg så bare løsner det veldig mye å ikke ha så strengt forhold til mat, og hva jeg lov til å spise, og sånn. Hvordan håndterer å stå i en livsstilsendring sosialt når alle kommenterer som om at det er noe negativt? Hvorfor er det sånn? For en person som har et normalt forhold til mat, de har liksom alltid koset seg kanskje litt mer enn de egentlig ønsker, og har et ønske om å bli litt sunnere da. Så er jo det en kjempebra ting for de, å dra og trene og sånn, da får du overskudd, du spiser sunt, du gir kroppen den næringen den trenger, sånn at den er liksom gjennomsyltet en sterk og bra kropp. Så kommer det liksom ofte mye kommentarer på sånn, ta deg nå ett glass vin, eller skal du være en sånn en som ikke vil ha, eller sånn hvis man takker nei på jobb til et kakestykke, eller sånn. Hvorfor er det sånn? Man skal liksom dra folk ned igjen, og folk prøver å være litt sterk og stå imot ekstra sukker, eller alkohol, eller good for you. Kanskje jeg skal gjøre det samme, tenker jeg, eller sånn. Det burde jo ikke plage noen at du velger å ikke spise det kakestykket, eller altså, er det at folk tenker da at de selv får dårlig samvittighet for at de gjør det, eller det er bare veldig synd at samfunnet er sånn. Det er liksom så lett å møte motstand hvis man er sunn, og så er det lett å møte sånn, same, hvis man også er usunn på en måte. Altså, man skal liksom fungere hele livet, og da er det jo mange som velger å spise sunnere og ta noen grep liksom for at man skal ha en sunn kropp for resten av livet. Og så er det alltid sånn, er du, skal du være så kjip? Eller sånn, hvordan skal du få bukt med det? Man skiller ingen noe. Gjør det som er best for deg. Ja. Jeg håper dere synes denne lille videoen var litt hyggelig. Det ble litt sånn podcast. Jeg håper dere har fått ryddet kjøkkenet liksom mens dere hørte på. Men veldig, veldig hyggelig at du så hele denne videoen. Og så blir jeg veldig glad hvis dere sender meg spørsmål. Dere kan sende anonymt til meg på Instagram eller kommentere her i kommentarfeltet. Så skal jeg lage flere hvis dere har noen flere spørsmål eller noe dere vil jeg skal snakke om. Så håper jeg dere får en nydelig dag. Og så snakkes vi veldig snart. Ha det!